Ja. Jeg må bare innrømme det. Merida like lite flinke til å ta vare på de fine tingene som det Stavanger Her hadde fagforeningen en av de fineste eiendommene i hele Merida. Det var så nydelig, med palmer foran hus og... Så bygde de denne nye, stygge huset sitt. Og så er det noen som har kjøpt dette her, og ser det ut til. Jeg mener de burde vært tiltalt for miljøkriminalitet. De har hugget ned alle palmene. Det noen som har lagt en graffiti om det her. Sånn at man kan få med den. Her. Veldig mørkt, men... Sånn ja, der fikk vi stilt vår lyse. Det ikke alle som liker dette. Og jeg synes det var... Det rett og slett miljøkriminalitet. Det verker som de som har kjøpt området overhovedet ikke tenker på miljøet. For alt som var av trær som kunne skapt øke trivsel her, det fjernet. Det var noen virkelig flotte palmer. Ja, her ser dere hvem som ansvarlige. Så boykott det firma. Jeg kan bare si boykott det firma. De ikke verden dritt. De ødelegger miljøet. De medskyldige. Akkurat så de holder på å ødelegge miljøet nær på plassen. Altså, vi kan ikke akseptere sånt. Vi vil ha det litt fint rundt oss. Stavanger også går det jo på å bli utlagd. Der har de jo tenkt oss å fylle i breia vatten, altså sette opp et kjempe skyskraber midt inni, midt i breia vattnet. Det er omtrent det samme har de tenkt å gjøre i Hillevågsvattnet. Der skal det vel settes rett med siden av, da. Men det blir jo sånn at... Hele Hillevågsvattnet blir jo en skyggesone, så det blir helt uinteressant å dra der til. Nei, dette var fint. Og de som har kjøpt området nå, de fyller bare på med betong. De har ikke en grønn tanke i hodet. Det er ikke at du skal begynne å tenke MDG-greier, altså. Men her ser dere resultatet av det de bygde tidligere i Merida. Burde de ikke ha lært av historien? Og ikke bygge sånn hemmingsløst, altså. Tenk litt på hva som fint før du bygger. Dette han Torre de Merida, det jo et eksempel på virkelig mislykka boligbygging. Se her, de nederste har de ikke engang forsøkt å lage boliger ut av. Så mislykka var det. For hvem i all verden kan vel tenke seg å bo her? Nei, få litt trær og få litt planter inn i byen, det viktig. Tidligere hadde Merida på Plaza de España tre koselige kiosker som solgte øl og forfriskninger til alle som ville ha, og til hyggelige priser. Men så var det noen idioter i bystyret som syntes at de ikke så fine nok ut. Jeg vet ikke om de hadde sett bilder av Aker Brygge, om de syntes at dere greiene var noe mål med... Masse stål og glass og betong og sånt. Nå holder de på å bygge det om. De holder på å lage Merida om til et helvete. Merida som har vært en så fine by. Altså, man må ta vare på denne byen. Vi har en 2050 år gammel romerske tradisjon å ta vare på. If you don't have any art, you're pretty much lost.
mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.